Nei, nå skulle du skyte på meg. Han. Han sitter i balkongen på øverste huset der. Øverste huset hvor? Øverste, det som er på toppen der. Lille røde huset, firkantet. Ah, opp. Er det en oppe der? Ja, det er en, bare en skyt ute på balkongen der. Ah, ja. Han ble jo kjapt da, sånn når den er så mange fort. Han prøver i hvert fall, jeg sitter på baksiden, så han har ikke sett meg. Han bare gjette. Nei, jeg sitter på baksiden av tårnet liksom. I kurven. Løper en ut nå, på inngangen. Det er fortsatt en i